Full kontroll. Men det har jo ikke begynt ennå, så det er jo lett å ha kontroll. There's a lot of stereotypes today against Native people. There's a lot of expectations of who we should be. My ethnicness is the reason why I'm here. Immuniestouta että mun livchem makkarke eksotik. Никого не представляю, это я, Степанида. Riddo jo vi kaller det for en internasjonal urfolksfestival, og det en festival som startet for 16 år siden som en sjøsamisk festival, hvor vi den som startet festivalen ville sette fokus på den sjøsamiske kulturen. Og så har det utviklet seg etter hvert, vi har fått internasjonalt program, og det har blitt en internasjonal urfolksfestival. Jakob on fitnen läppe, mutta täällä viidahjai. Jeg jo en gammel traver når det gjelder. Det er Riddo, og jeg har vært der masse ganger før. Men det 5 år siden sist. Jeg synes Riddo er fantastisk. Det er min 14. Riddo. Hvorfor går man på delikatessebutikk fremfor supermarked? Det er jo nettopp for å få kjenne den spesielle smaken. Den smaken som man ikke får kjent til daglig. Så hvis Olga fra Groruddalen har lyst til å oppleve noe spesielt, noe som er distinkt, så er Riddo stedet. Jeg ser på Joiken sitt prosjekt at det er 3 prosjekter. Altså det å se seg tilbake og bevare det som har vært sånn at det ikke går tapt. Og så er det å leve i nuet, være her og nu, være til stede for folk. Og så er det å tenke fremover, vise scenarioene, hva som kommer i tiden etter. Vi var jo og opptrådte her da vi var ganske i startgropa som band. De var veldig tidlig
og fikk tak i oss og ga oss den tilliten også å opptre her. Og det skulle komme til å bli et sånt startpunkt for oss. Altså, det å sette vajas inn i noen bestemt sjanger, man kan alltid gjøre det. Jeg har bestandig hatt problem med akkurat den sjangertilhørigheten når det gjelder belcanto også, at man har mange ganger tenkt at tilhører man for mange sjangere, kanskje man skulle vært mer sånn definerbar på en måte, for ikke å ramle ned mellom masse stoler. Og likeledes med vajas, så klart man kan sette et klistremerke på og kalle det for world, eller man kan kalle det for eksempel i Norge så tenker folk verdensmusikk, da skal det helst være afrikansk, og det skal være tromme, og det skal være noe litt sånn lørvete instrumenter som du klimprer på. Kunst og kultur er veldig viktige for at enkeltmennesket skal få definert sin identitet. Og det ser man kanskje tydeligst på Riddo, men det ser man over hele fjøla, den betydningen kunst og kultur har. Folk som ikke er så trygge på sin samiske identitet. De kan komme og være litt på sidelinja og så se inn i den festivalen. De sjøsamiske områdene var jo de som ble mest fornorsket under fornorskingspolitikken til den norske staten. Og i de her områdene så har folk gjemt bort språket og kulturen. Og Riddo-Riddo-festivalen var en sånn ting som som torde å ta det fram og vise det fram og være stolt av det. Klart det at de gamle som vokste opp under fornorskingsperioden, de lærte seg det at de skulle legge bort språket. Det var ikke godt nok. Du kunne liksom ikke vise det at du hadde en kultur i deg som på en måte var underlegen i forhold til den norske. Nei, her er jo mest norske folk, for å si det sånn. Jeg vet faktisk ikke om samer i Kåfjord i det hele tatt. Så det er vel dem som vil være samer. Nå er jo kriteriene for å bli same i dag og føle seg som same ganske slakt. Så sånn sett så kunne vel sikkert hele Kåfjord kommune kalle seg for samer hvis de ville. Det tror jeg nok. I alle fall mestparten. Det er blitt pop å være same i dag. Jeg vet ikke hvorfor. Problemet med Riddo, hvis du skal ta den først, så er jo det at der er rusmisbruk, der er mye alkohol i bildet. I det hele tatt. Hva er det som er spesielt med festivalfortellingen til Riddo?
Og da kan man si at her er det både musikk og øl, sånn som det er på alle andre festivaler. Men i tillegg så er det noe annet her. Her har vi et seminarprogram. Og sånn er det også med samer, og sånn er det særlig i forhold til rus. For de fleste vet at det har vært en utbredt oppfatning at samer og urfolk er mer fordrukken enn andre folk. Og hva som ligger i det, det er jo en stereotypi. Det vi vet for sikkert at rusmisbruk, i hvert fall blant samer, sånn historikk, har jo vært et problem. Ikke bare blant samer, men også blant andre urfolk. Og spørsmålet er jo da, er dette et større problem blant urfolk enn blant andre folkegrupper? Og sannheten er jo selvfølgelig ikke så enkel som å si at samer eller indianere er mer fordrukken. Myten om den fordrukne samen er en ganske gammel myte, og det er at samer tåler mindre alkohol enn ikke-samer. Det som forskning i dag tyder på at det er en myte vi bør avlive, jo før jo bedre. Samer de drikker ikke noe mer enn ikke-samer, og da tenker jeg særlig på ungdom, for det er der vi har mest forskning fra. It's not what you drink, it's how you drink. One thing I do know is that it is a very universal thing that we all, that the people of the world do. But I have lost family members because of alcohol, and so it's not something that I need to talk about or, because I know it's bad. I mean, I grew up surrounded by my family drinking and ending up fighting. A lot of our show and our music is traditional. We do traditional movement. We use traditional percussive instruments, but we've just complemented it with the electronica, which for some people can connect to that more so than our traditionalness. So I think that's what we bring to Reru Reru, and it must be not that bad because we are back for the third time, so very grateful. Du ser det, de som står på scenen og fremfører ting og tang, de mener det. Det er røtter i det de gjør, og det er spesielt å få det med seg, det er det. We don't know very much about the Sami people. Our people don't get much news about the Sami people or other international indigenous groups either. I think that we really have to search out to find out what issues and what struggles different peoples from around the world are facing. But it's interesting because when we do, we oftentimes find that we have the same issues, that we have the same struggles. Dances are part of our ceremonies. The dancers are healers. They serve the medicine to the patient. So it's a significant way for us. It's really no separation between art and our life. Bora Eket Bukaida Yat Asith Law. We're very happy to be here. We are Blackfire. We come from the Diné Nation. Tonight
the music we'll share with you is about the struggles that we face back home where we come from. In the United States today, we as indigenous people are still struggling for our basic human rights. And we also recognize that you here have the same struggles as well. So tonight with this music, we celebrate the ongoing resistance to colonization and corporate globalization. We celebrate our culture and our ways of life that we still carry on. While you turn to ashes at the hands of collateral damages, the silence is screaming. So why aren't you listening? Science is a weapon, violence is a message. Take the time to listen. Science is a weapon, violence is a message. Take the time to listen. Now that I feel like our music as Blackfire is really just a modern interpretation of many of the things that our ancestors also sang about. With our traditional songs, a lot of them talk about the history, the traditional history of what our people have been through and the changes of the world, and so are a lot of our songs. We just use modern tools. With nothing inside, nothing. With nothing inside, nothing. Now that I have your attention, take the time, take the time, take the time, take the time, take the time to listen. Well, in the United States, we actually are still faced with part of a policy called the Indian Termination Act, which was not just to assimilate, that was just to completely eradicate genocide. And they won't use that word today because, mainly, because we still exist, and if they can fully assimilate us, then in their language and dictionary and terms, they can change it to, oh, we've assimilated these people, and we haven't killed and murdered them off. Well, I also understand that some of the history here in Europe was that, the Inquisition, or what was called the witch's hammer, when there was a time of persecution of, the pagan, what were called pagan beliefs, but we recognize as indigenous beliefs, the way of the herbs, the way of understanding and living with nature, or the goddess worship and whatnot, so I think that there was
very hard, times here within Europe too for indigenous peoples as well. And unfortunately, I think it seems like there still are a lot of struggles. But it's good to have festivals like this where we're celebrating the culture, to revive the culture, so that way people understand that, yeah, it is worth something. There is a great value here, and we can move forward. På slutten av konserten med Blackfire så konka jo plutselig strømmen ut. Og jeg var veldig imponert over bandet som tok det der veldig proft, og de fikk med hele publikum på en slags powwow etter den siste konserten. Мне очень интересно то, что и старинное есть, и современное есть, и можно и в старинном современное делать. Это очень интересно. Это надо, так должно быть, мне кажется, так. Вот Аланха у нас единственный. Ну, у многих народов есть эпос. Но у нас, по-моему, мне кажется, самый старинный и самый интересный, я думаю. Импровизация. Импровизация, конечно, очень настоящих аланкасутов совсем мало осталось. Вот недавно я одного старика встретила, Петра Решетникова. Вот он один, и бабушка, которой 90 лет. Вот. Настоящие аланкасуты, которые придумывают и говорят, и тут же поют и рассказывают. Вот таких людей уже у нас нет. Все остановлено. Олонхо никто не интересовался эпосом. И еще самое главное, мы шаманов всех истребили. Запретили, чтобы они выступали. Вот это самое главное. И поэтому даже говорить трудно. То, что аланкасут начинает, когда Былыргы жыл бұджақтан бағыланам, бұдан аныра түрір көкін ұқсы ғуланы ұлғаттыр аспыдылар қайдан расқатанан ратағатығар. Сақа кейсаната тиен сабалан көрбетақ сарғылмаған қанналына сарғы таңлай күрдіктаңнары тардылан тараден тарқынан айылды бұтебет. Еріңеме иләй хығай күтті әкетақта өскен тәнедінден аныс қанна ғарқа қалланна, ейіқсетті әлен қалланна, солланнақ, соғыру қалланна, құлырықта құт қалланна. Уалан күттірула қоқтын үйлер мастағағы сейләқ сығылағатанна меңвенне айгырастақ сіліктәқ, алығырдылығыр Ранее дуде мостак нугайда бергет уақтатын курдук туналыян тупсан уез кәбетебит. Одно предложение. No, vuostakin teuskemullän leutumintale Nortalatsai arveviirolas Joikanmällä. Ja tästä on mulla maittain rockabända. Ja mulla on laulumin Nortalaskilli tien bändessä. Suomasläht sulli kuhtatyötä Nortalatsai ja tainna päälli hallatien kielä. Tästä on 3 työtä olmo. Jurtsan tai min olomoi toppela ta kielalle älli min pares olomoi kaskas ja tästä toppeilla nuorehkellään hallaminten kielä ipas aktiivalla juhke päivi ja talka musla tilausvuotta chai tai nuoretta te min kielalle rock tälle hirma puerre.
Riddo kan ses på som en bru, både i tid og i rom. Og i tid så kan den ses på som en bru fordi at den knytter fortiden med nåtiden og peker inn i framtiden. Med at man bruker tradisjonelle kulturuttrykk her, tar dem inn i en ny kontekst og gjør dem meningsfulle for folk i dag. I Rom så Riddo en bru på den måten at det er mange forskjellige kulturer som møtes her. Her møtes hverdagskulturen og festivalkulturen. Og her møtes folk fra de fjerne østen med folk fra dette området her. Og her kommer folk fra det tjukkeste Amerika, og alle disse her får sånne fine samtaler, både rundt bålene, men også samtaler om musikken som skjer på scenen. We would now like to bring on our first special guest. Please give it up for Sara Mariella. Through the vessel of music, we find other people who are going through the same struggles, if you want to call it. And I personally think we're all the same. We're just on from the different corners of the world. Det er ikke noe liksom bevisst fra oss at vi henter den og den for å vise liksom likheter og sånn. Det får være i de litt mer uformelle møtene på en måte mellom mennesker. Og det er jo akkurat det som skjer på Riddo, at du kan møte en artist fra Canada og bli godt kjent med henne, og du kan møte folk fra Guatemala og New Zealand og Finland, ikke sant, og oppdage likhetstrekk uten at du trenger liksom å bli fortalt det. Now we would like to invite to this beautiful stage Black Fire! To be here in the Sami territory, it's a real blessing. It's a really big honor for me because I think that, we haven't been exposed that much to the history and to the living culture of the Sami people. So being here is something that, to me, is just opening my eyes so much, and just really honored to be here. Det er litt urfolk i oss alle sammen. Alle som bor på denne her jordklumpen er litt urfolk. Okay, we would now like to teach you some more Māori, if we can. It's just very simple. We go tahi. Leo,